Hei, jeg heter Sofie og jobber på Sølvberget. Vi får mange spørsmål fra dere som skal skrive fordypningsoppgave i norsk. Og det blir vi veldig glad for. Hvis du trenger hjelp med fordypningsoppgaven, send de til denne adressen, eller bruk kommentarfeltet på YouTube-filmene våre. Vi lover å svare på alt. Mange av spørsmålene som kommer inn handler om å lage en problemstilling til fordypningsoppgaven. For ikke så lenge siden fikk vi dette spørsmålet. Hei, jeg har valgt å skrive en oppgave om en folkefiende av Henrik Ibsen. Jeg tenker å ha forfatterskap som tema, men har ikke bestemt meg. I tillegg må jeg ha en bok nummer 2 til å sammenligne med. Har dere forslag til en bok som kan være god å sammenligne med eventuelt et annet tema? Eller en annen Henrik Ibsen-bok som kan gi meg noen gode problemstillinger rundt forfatterskap? Eventuelt, hva kan de problemstillingene være? Takk for spørsmålet. Jeg har 3 forslag til deg. Forslag nummer 1. Hvis du vil skrive om en oppgave om Henrik Ibsen sitt forfatterskap, er det et forfatterstudium. I et forfatterstudium sammenligner du et aspekt eller en side ved et forfatterskap i flere bøker. For eksempel, temaene Ibsen skriver om. Hvis vi tar utgangspunkt i en folkefiende, kan du sammenligne en side, for eksempel temaet av dette skuespillet, med den samme siden i et annet skuespill av Ibsen. For eksempel spenning og konflikt. Hvordan bygger Ibsen opp spenning i en folkefiende og for eksempel et dukkehjem? Hva består konflikten av i de 2 skuespillene? Og hvordan kommer konfliktene fram i stykkene? Eller du kan se på persontegningene. Hva er forskjeller og likheter mellom Thomas Stockmann i en folkefiende og titelfiguren i Brann, for eksempel? Eller du kan rett og slett se på temaene i 2 stykker av Ibsen. Hvordan skiller tematikken i en folkefiende seg fra tematikken i et dukkehjem? Forslag nummer 2. Du kan lese en folkefiende og en bok med samme tema som er skrevet av en annen forfatter. Da er det ikke lenger et forfatterstudium, men et emnestudium. En folkefiende er blitt tolket på ulike måter, men i bunnen så handler den om å stå imot flertallet. Et naturlig skuespill å sammenligne med kan være Semmelweis av Jens Bjørneboe, som er basert på en sann historie. Hva er likheter og ulikheter mellom hovedpersonene Thomas Stockmann i en folkefiende og Ignaz Semmelweis? Forslag nummer 3. Du kan bruke en folkefiende til å skrive fordypningsoppgave om en litterær periode. Da skriver du et såkalt periodestudium. Henrik Ibsen skrev i den litterære epoken som kalles realismen. Hvilke kjennetegn ved realismen finner vi i en folkefiende? Hvis du trenger tips til hvordan du lager en problemstilling til din fordypningsoppgave, sjekk denne filmen. Og hvis du vil vite mer om forfatterstudium, klikk her. Fortsett å sende spørsmål og lykke til med fordypningsoppgaven.